Jeg har alltid blitt utrolig fascinert av folk som bidrar til samfunnet vårt på en utrolig liksom, ekte og bra måte. Da. Turbanhagen har jo virkelig vært på å vise at liksom, faren liksom, de har på seg en turban. Liksom. Hvis jeg skal beskrive India med tre ord, så må det være fargerik, deilig galskap. Det er så kaos. Men allikevel så bare funker det. Det er en form for samspill mellom alle de forskjellige kulturene. På en eller annen merkelig måte jeg ikke helt klarer å beskrive. Right in the camera. Very cool. Tanken bak Oslo-turbanen var jo laget print, da, som er veldig Oslo. Så vi fikk inn liksom, rådhusklokka, som vi synes er veldig sånn, fin. Sankt Halvard er med, Holmokollen er med. Typisk Oslo-elementer, men kanskje satt sammen på en ny måte. Jeg hadde lyst til å gi Oslo-turban til et veldig sånn ikonisk indisk forbilde som går med turban til vanlig. Hvem er liksom den kuleste personen i India med turban? Coolest guy with a turban. Diljit Dosanjh er en indisk artist og Bollywood-stjerne. Han har jo på en måte gjort turban litt sånn hippt igjen på en måte, for litt sånn den unge generasjonen som jeg har oppfattet det. Satsrika. Hey, I'm Susanne Holzweiler from the Norwegian brand Holzweiler. Norway. Yes. Oh, I'm Diljit from Punjab. Oh, yeah. So we would love to pleasure, give you the official Oslo turban. You designed it? Yes, we did. So beautiful. Wow. Thank you. Thank you. My thank pleasure, ma'am. Thanks you. For coming and thank you for giving me this. Det er jo viktig å ha forbilder, fordi det er viktig å ha noe å strekke seg til. Det er viktig å ha noen å la seg inspirere av. Diljit er med på å ufarliggjøre turban på mange måter, akkurat sånn som turbandagen. Jeg synes han ble en ikon på liksom, øst møte vest. At han velger å beholde noe som er liksom, fra hans kultur, da. Og mikse det sammen med en annen kultur. Annerledeshet er jo noe som det snakkes mye om i samfunnet hele tiden, og noen debatterer annerledeshet, noen forsvarer annerledeshet, noen kritiserer annerledeshet, mens turbanhagen, de feirer annerledeshet. Og det føler man når man er på turbanhagen.